I den sjette måneden av Elisabeths svangerskap ble engelen Gabriel sendt av Gud til en by i Galilea som het Nazaret. Til en jomfru som var forlovet med en mann som het Josef, av Davids hus. Jomfruens navn var Maria. Etter at engelen var kommet inn, sa han til henne: «Fry deg, du som har fått så stor en nåde! Herren er med deg! Velsignet er du blant kvinner!» Men da hun så ham, ble hun skremt over hans ord, og hun tenkte hva slags hilsen dette var. Da sa engelen til henne: «Frykt ikke, Maria. Du har funnet nåde hos Gud. Og se, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Han skal være stor, og han skal kalles den høyeste sønn. Herren Gud skal gi ham hans fars Davids trone. Han skal herske over Jakobs hus for evig, og hans rike skal være uten ende.» Da sa Maria til engelen: «Hvordan kan dette gå til, da jeg ikke har levd med noen mann?» Engelen svarte henne: «Den hellige ånd skal komme over deg, og kraften fra den høyeste skal overskygge deg. Derfor skal også det hellige som blir født av deg, kalles Guds sønn. Se, din slektning Elisabeth har også unnfanget en sønn i sin høye alder. Hun som ble kalt ufruktbar, er nå i den sjette måned.» Da sa Maria: «Se, jeg er Herrens tjenestekvinne. La det skje meg etter ditt ord.» Og engelen forlot henne. I de dager dro Maria av sted i hast opp til høylandet, til en by i Judea, og hun kom inn i huset til Zakaria og hilste på Elisabeth. Da Elisabeth hørte hilsen fra Maria, sparket barnet til i hennes mors liv, og Elisabeth ble fylt med den hellige ånd. Og hun ropte med høy røst: «Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er frukten av ditt mors liv. Men hvorfor er dette gitt meg, at min Herres mor skulle komme til meg? For se, med det samme lyden av din hilsen lød i ørene mine, sparket barna glede i mitt mors liv. Salig er hun som trodde, for det som ble talt til henne av Herren skal bli fullført.» Maria sa: «Min sjel opphøyer Herren, og min ånd skal fryde seg i Gud min frelser, for han har sett til sin tjenestekvinnes ringe stand. For se, fra nå av skal alle slekter prise meg salig. Han som er mektig har gjort store ting for meg, og hellig er hans navn. Hans miskunn er over dem som frykter ham fra slekt til slekt.» Maria ble hos Elisabeth i omkring 3 måneder, så vendte hun hjem til sitt hus. Etter at Maria var blitt forlovet med Josef, før de var kommet sammen, viste det seg at hun var med barn ved den hellige ånd. Hennes mann Josef, som var rettferdig, ville ikke føre offentlig skam over henne. Derfor ønsket han å løse henne fra forlovelsen i stillhet. Mens han tenkte over dette, se, da viste en Herrens engel seg for ham i en drøm og sa: «Josef, Davids sønn, vær ikke redd for å ta Maria, din ektefelle, hjem til deg, for det som er unnfanget i henne er av den hellige ånd. Hun skal føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Alt dette skjedde for at det skulle bli oppfylt som var talt ved Herren ved profeten når han sier: «Se, jomfruen skal bli med barn og føde en sønn, og de skal gi ham navnet Immanuel, som er oversatt Gud med oss.» Da Josef våknet av søvnen, gjorde han som Herrens engel hadde pålagt ham, og han tok sin kone til seg. Men han levde ikke sammen med henne før hun hadde født sin førstefødte sønn, og han ga ham navnet Jesus. Det skjedde i de dager
at det gikk ut et bud fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne innskrivningen fant først sted mens Quirinius var landshøvding i Syria. Alle reiste for å la seg innskrive, hver til sin egen by. Også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret til Judea, til Davids by som kalles Betlehem, fordi han var av Davids hus og slekt, for å bli innskrevet sammen med Maria sin trolovede kone, som var med barn. Det skjedde mens de var der at alle dagene var gått, og hun skulle føde. Og hun fødte sin sønn, den førstefødte, svøpte ham i lintøy og la ham i en krybbe, fordi det var ikke noe rom for dem i herberget. Nå var det noen gjetere på det stedet som oppholdt seg ute på markene og holdt vakt over flokkene sine om natten. Og se, en Herrens engel sto foran dem. Herrens herlighet strålte rundt dem, og de ble skrekkslagne. Da sa engelen til dem, «Vær ikke redde, for se, jeg forsyner dere en stor glede som skal bli hele folket til del. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Dette skal dere ha som tegn. Dere skal finne et barn svøpt i lintøy som ligger i en krybbe. Og straks var det en skare av den himmelske hær sammen med engelen, og de priste Gud og sa, «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden, Guds velbehag blant menneskene.» Da englene hadde fart bort fra dem til himmelen, sa gjeterne til hverandre, «La oss nå gå rett til Betlehem og se dette som har skjedd, det Herren har kunngjort for oss.» De skyndte seg av sted og fant Maria og Josef og barnet som lå i en krybbe. Da de hadde sett ham, gjorde de kjent vidt omkring hva som var sagt dem om dette barnet. Alle som hørte det undret seg over det gjeterne fortalte. Men Maria tok vare på alle disse ordene og tenkte grundig på dem i sitt hjerte. Gjeterne vendte tilbake og æret og priste Gud for alt det de hadde hørt og sett, slik som det var blitt fortalt dem. Da 8 dager var omme og barnet skulle omskjæres, fikk han navnet Jesus. Det navnet som var gitt av engelen før han ble unnfanget i mors liv. Da nå dagene for Marias renselse etter Moseloven var over, tok de ham med til Jerusalem for å fremstille ham for Herren. Slik det er skrevet i Herrens lov, «Enhver av hanskjønn som åpner mors liv skal kalles hellig for Herren.» Og for å bære fram et offer etter det som er sagt i Herrens lov, et par turtelduer eller 2 unge duer. Det var en mann i Jerusalem som het Simon. Han var rettferdig og gudsfryktig og ventet på Israels trøst, og den hellige ånd var over ham. Det var blitt åpenbart for ham av den hellige ånd at han ikke skulle se døden før han hadde sett Herren Kristus. Så kom han, ledet av ånden, inn i tempelet. Da foreldrene førte barnet Jesus inn for å gjøre med ham etter lovens skikk, tok han ham i armene sine og lovte Gud og sa, «Herre, nå kan du sette din tjener fri til å dra herfra i fred etter ditt ord, for mine øyne har sett din frelse, som du har gjort ferdig for alle folks øyne, et lys som gir åpenbaring for hedningfolkene og en herlighet for ditt folk Israel.» Josef og Jesu mor undret seg over alle de ord som ble sagt om ham. Simon velsignet dem og sa til hans mor Maria, «Se, han er satt til fall og oppreisning for mange i Israel, og til et tegn som skal bli motsagt. Ja, et sverd skal gjennombore også din egen sjel, for at mange hjertes tanker skal bli åpenbart.» Nå var det en profetinne der, Anna, Fanuels datter av Aschers stamme. Hun var i en langt fremskreden alder, og etter sin jomfrustand hadde hun levd 7 år med sin ektemann.
Denne kvinnen var nå enke på omkring 84 år. Hun forlot ikke tempelet, men tjente Gud med faste og bønner natt og dag. Hun sto fram i samme stund og lovpriste Herren, og talte om ham til alle som ventet på forløsning i Jerusalem. Etter at Jesus var født i Betlehem i Judea, i kong Herodes dager, se, da kom vise menn fra Østerland til Jerusalem. De sa, «Hvor er den jødenes konge som er født? For vi har sett hans stjerne i Østen, og er kommet for å tilbe ham.» Da kong Herodes hørte dette, ble han forskrekket, og det ble også hele Jerusalem med ham. Og da han hadde samlet alle øversteprestene og de skriftlærde i folket, spurte han dem hvor Kristus skulle bli født. De svarte ham, «I Betlehem, i Judea, for slik er det skrevet ved profeten. Men du, Betlehem, i Judea-land, du er slett ikke den ringeste blant fyrstene i Judea, for ut fra deg skal det komme en fyrste. Han skal være hyrde for mitt folk Israel.» Da fikk Herodes vite av de vise menn når stjernen hadde vist seg, etter at han hadde kalt dem til seg i hemmelighet. Han sendte dem til Betlehem og sa, «Gå og let grundig etter det lille barnet, og når dere har funnet ham, la meg få beskjed, slik at også jeg kan komme og tilbe ham.» Da de hadde hørt på kongen, dro de av sted. Og se, stjernen som de hadde sett i Østen, gikk foran dem til de sto over det stedet hvor det lille barnet var. Da de så stjernen, ble de fylt med jublende glede. Da de var kommet inn i huset, så de det lille barnet sammen med sin mor Maria, og de falt ned og tilbød ham. Da de hadde åpnet skattene sine, bar de fram gaver til ham, gull, røkelse og myrra. Men da de fikk en guddommelig advarsel i en drøm om at de ikke skulle reise tilbake til Herodes, dro de en annen vei hjem til sitt eget land. Da de hadde reist, se, da viser en Herrens engel seg for Josef i en drøm, og sier, «Stå opp, ta det lille barnet og hans mor, flykt til Egypt og bli der til jeg gir deg beskjed. For Herodes vil lete etter det lille barnet for å drepe ham.» Da sto han opp, og om natten tok han det lille barnet og hans mor, og dro til Egypt. Der var han til Herodes død, for at det skulle bli oppfylt, som var talt av Herren ved profeten, når han sier, «Ut fra Egypt kalte jeg min sønn.» Da ble Herodes rasende, for han innså at han var blitt lurt av de vise menn. Han sendte bud og lot drepe alle guttebarn som var 2 år eller yngre, og som var i Betlehem, og i alle distriktene omkring, alt etter den tid han hadde fått vite av vismennene. Da ble det oppfylt som var talt ved profeten Jeremia når han sier, «En røst ble hørt i Rama, klagesang, gråt og stor sorg. Rakel gråt over sine barn, og hun ville ikke la seg trøste, for de er ikke mer.» Da Herodes var død, se, da viser en Herrens engel seg for Josef i en drøm i Egypt. Han sier, «Stå opp, ta det lille barnet og hans mor og dra til Israels land, for de som sto det lille barnet etter livet er døde.» Da sto han opp, tok det lille barnet og hans mor og kom til Israels land. Men da han hørte at Arkelaus hersket over Judea etter sin far Herodes, ble han redd for å dra dit. Etter å ha fått en guddommelig advarsel i en drøm, tok han veien inn i Galilea-områdene. Han kom dit og bosatte seg i en by som heter Nazaret, slik at det kunne bli oppfylt som var talt ved profetene. Han skal kalles en nazareer. Og barnet vokste og ble sterk i ånden, fylt av visdom, og Guds velvilje var over ham.